Ja, jeg er på vei. Jeg er rett ved bussen nå. Ja. Hei. Hei. Og du trenger hjelp, eller? Ja. Jeg tror det er best at vi gjør sånn her, ja da. Se. Hei. Var det dit du skulle? Ja. Takk. Og du har tenkt deg på fest i kveld, eller? Kanskje ikke nå lenger. Nei, kanskje ikke det. Vi får se. Ja, vi får se. Hey, hey, wow, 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 to all the shiny, happy dreamers.